Han var betraktelig yngre da han bestemte seg for å flytte til Liverpool. Øverst i kofferten lå Liverpool-dressen som mora hadde sydd av et gammelt dynetrekk. I etterkant har han gjort Liverpool til løvebrød, og han har fulgt favorittlaget over store deler av verden. Tage Herstad er kanskje en av Norges mest kjente Liverpool-supportere. Det begynte å bli noen år siden du dro til Liverpool, da? Ja, det er vel 20 år siden det er nå. Ganske nøyaktig. Det var 2001-2002 jeg flyttet over den sesongen. Så jeg er jo 20 år og bodde der nå, 20 år. Men du skulle egentlig være et år, var ikke det planen? Jo, planen var bare å følge Liverpool. Jeg ville bare følge en hel sesong, da. Så hvordan det gikk. Og det ble jo veldig bra. Og savnet det bare året etterpå. Reiste sikkert 10 turer over. Året etter der igjen så flyttet Camilla til Danmark på skole, og da flyttet jeg bare til Liverpool igjen. Ja. Budder sier det. Det har blitt meg fortalt at du en gang sa inne på basen at du kom ikke hjem igjen før du hadde blitt vaktmester på Anfield. Ja, planen var at du skulle være med å bygge nye Anfield. Det ble jo aldri noe av, men det ble jo værende. Og fikk med hus på Anfield Road, og nå fått bar borti der da, så ja, nå. Skjedde litt. Du er ikke fjordværing, du er ikke ute i byen. Du er havrenesing. Ja, jeg er selvfølgelig, men havrenes, det er jo det er prime location i Florø, vet du, så det må jo skryte over det. Det er jo ikke tilfeldig at vi sitter på utsikten på Storåsen i dag, da. Nei, vi er ikke bra på havrenes, altså. Ja. Hvordan var oppveksten der? Ja, veldig bra. Mye galskap. Det var bare prærie ned på Svortevikmarka der, ned forbi huset vårt, fotballbane. Var det der du fikk kjærligheten til fotballen, eller? Ja, det var det. Vi hadde jo fotballbane rett ved siden av hagen vår, så det var bare å hoppe ved gjerdet. Og der spilte jo de store gutta, altså Svein Indrevær og Arbe Hovland og Kjell Hovland og ja, alle disse her gutta der nede. Det var jo det som fikk meg til å bli Liverpool-supporter også. Det var jo Svein Indrevær hadde Liverpool-drakter og var den beste fotballspilleren. Så jeg ble jo veldig glad i han da, for han var snill og god med oss. Vi fikk være med å spille fotball. Så, Svein Indrevær har jo betydd veldig masse for deg. Ja, han har betydd utrolig masse. Jeg har aldri tenkt på det egentlig. Jeg har aldri trodd at det skulle bety så mye, for det var jo han som fikk meg til å bli Liverpool-supporter. Så indirekte så er det jo han som har fått meg til å bli, fått til alt det som skjedde i Liverpool. Ja. Så jeg er utrolig takknemlig for det. Nå er det jo mange år siden Svein døde, men du har jo hedret han på din måte. Ja, vi la ned en sånn minnestein til han, når Liverpool lagde en sånn Anfield Forever på deres nye mainstand kom. Så fikk du legge ned minnestein, og da tenkte jeg det passer fint å legge ned en for han, for at han fikk jo aldri vært til Liverpool selvfølgelig når jeg var der. Så jeg tenker liksom ganske mye på hva jeg kunne gjort for han nå, altså for å gi tilbake igjen for at han fikk meg til å bli Liverpool-supporter. Så ja, den ligger helt opp til Anfield Road, så nå går på jobb. Så jeg tenker på at der er det et lite minne for Svein. Takknemlighet for den. Det har jo vært masse krumspring med deg opp gjennom årene, og det er alltid like kjekt å treffe deg. Ja. Og så har du jo det sånne fine egenskaper, så du kjører jo litt sånn innsamlingsaksjoner for du har litt hjerte for gjerne svakere stilte folk. Ja, men altså, det er litt på grunn av heldig å være i den situasjonen som jeg er i. Altså, masse folk som kjenner meg nå på grunn av fotballen, og det er lett å få til når jeg kjenner så mye folk, og er i kontakt med så mye folk. Så da synes jeg det er ganske greit å gjøre. Når du har selv muligheten til å gjøre det, så gjør du det. Men jeg hadde jo en liten fin en med Sala. Jeg tok jo bil med Sala fra Anfield Road ned til byen her. Jeg satt bak i og preiket med han. Har en sånn Nivea har sånne videoer så de belønner folk som fortjener litt oppmerksomhet og sånt. Så er det en god kompis av meg som heter Eamon, som jeg tar med meg på bortekamper. Han er blind. Han gjør veldig mye innsamlinger. Charities. Så Nivea tok kontakt, og så har vi filmet Eamon i smug og litt sånn forskjellig som han ikke visste om. Og så tok vi Sala med oss ned og besøkte Eamon inn i leiligheten hans. Og han er jo blind, så han tok jo 10 minutter før han skjønte hvem som var i rommet. Så det var en utrolig. Det kommer vel ut nå på neste uke en gang på Liverpool sine plattformer. Og Nivea ga 10.000 pund i verdi med tandemsykler. Eller 4 tandemsykler pluss en container til låsvinner. Liksom for at Eamon gjør så mye charity og lier litt til det som han driver med blindesport. Så det blir stas å få se. Det var litt stastrykk. Jeg kom inn i bilen og sitte Sala bak. Jeg og
Jeg er Egyptian King, sitter og preker skit på veien dette her. Det begynner ikke akkurat hverdags. Du glemmer jo heller ikke røttene dine. Nei, nei, det, du kan ikke det. Det er jo det som bygger deg som mann. Du er og blir sjauer fra basen. Å ja, det er absolutt. Ja, en gang sjauer, alltid sjauer. Og det er jo kjekt også i Liverpool, for det er jo veldig stor historie. Det dokkers i Liverpool, det er jo ryggraden til Liverpool, det er jo sjauerne fra gammel tid av. Så det er kjekt å snakke med. Det er alltid noen som har vært faren eller bestefaren har vært sjauer, og da skryter jeg selvfølgelig ekstra at jeg har vært sjauer i Flore i 13 år, eller hva det var. Bruker du for alt det vært? Ja, ja. Nei, det var stas det. Det beste jobben jeg har hatt, det var sjauer. Men forbyr du havrenesinger, eller blir du mer og mer skauser? Nei, alltid havrenesing. Du spør meg om heim, er det Liverpool? Nei, det er Flore, det er Auklandsveien. Det er alltid heim. Heim til mamma. Så, nei, men det er altså. Nå har vi unger født og oppvokst i Liverpool, og så en god plass å være. Men blir dere der borte, eller er det planen om å returnere på? Nei, det er ikke før de sparker meg ut. Så det blir nok i Liverpool, så det er kjekt å komme hjem til Flore innimellom. Prøve å få til litt mer om sommeren nå når ungene blir ferdige på skolen. Reise litt mer da. Men nei, Liverpool får bli nå. Det er jo baren og forhåpentligvis bar og leilighetene i byen på et stort prosjekt. Så vi håper å få til. Mm. Så, ja. Men det begynte vel, Liverpool-oppholdet begynte vel med at du ordnet med billetter? Og ja, det var jo litt det. Vi reiste jo bort selv, og så var det så mange som spurte meg om billetter. Så ble det masse folk som ble lurt. Jeg stod og så på selv, masse folk som ble lurt. Så fikk jeg litt kontakt med litt folk der borte, og da tenkte jeg at jeg kan jo lage det til å hjelpe folk med det. Sånn startet bare det. Så hadde jeg et gale hus med 33 senger og i Anfield Road, hostel mer eller mindre. Så. Men det beste med det er jo at du er veldig god venn med mange av de som bodde der på den tiden. Ja. Veldig god vennskap å få ut av det. Men så gikk dere videre, så ble det Tia, hotellet. Ja. Og nå er du på Taggis med også et prosjekt i byen. Ja, Taggis er jo baren, der som alltid har vært baren. Veldig stor uteplass, fotballbane for ungene. En bar som har veldig mye unike Liverpool-effekter. Koppbarriere, dør av spillertunnelen, en gammel turnstile, spillertrøye, alle draktene som er der spillertrøye. Så det er en veldig, veldig populær plass. Det er sikkert 1000 stykker der på det meste på kampdagene. Og når det er fint vær, sånn som i dag for eksempel, så er det sikkert 200 meter med kø. Og det er det ingen andre plasser som har. Så det har blitt veldig populært. Vi visste det skulle bli bra, men vi trodde ikke det skulle bli så populært og så fort. Så har vi vært heldige der. Ja, så har du et prosjekt på gang i byen. Ja, det var midt i flott, stort murbygg midt i sentrum i Liverpool i Duke Street. 5 etasjer, 350 kvadratmeter per etasje. Så skal det bli 2 etasjer med bar, og, altså Liverpool bar, og 3 etasjer med leilighet. Håper vi at det får til. Og det er et stort prosjekt som er langt unna enda, men vi har fått planlegging, byggetillatelse på det. Da, så, er det et prosjekt du er alene om, eller? Nei, jeg har med meg blant annet Gaute Ubostad, så er det en av gutta fra under, altså restauranten, Michelin-restauranten på Lindesnes. Så de senker under vatten, bygde på landet, senker under vatten, helt normalt. Så det er en veldig bra fyr å ha med, og så får vi med litt investorer ut av den. Hverdagen din i Liverpool, hvordan er den? Det er å gjøre minst mulig, egentlig. Det blir så mye styr med fotballen og med Liverpool og kamphelgene. Det blir sånn sleten i knollen på det, så jeg har lyst til å gjøre minst mulig. Jeg ligger og ser på TV. Det må jo være et litt hardt liv. Ja, altså folk tror jo vi pilser hver dag og det er full fest. Det er jo ikke det. Det er jo egentlig kun kampdagene. Så det er ikke så gale, men det er mye folk som snakker med alle folkene. Du skal ta vare på alle folkene som kommer. Huset vårt er alltid fullt til folk som kommer på kamp. Vi vil jo at de skal spare penger og bo hos oss i stedet for å bo på hotell. Så får de reise på flere turer. Så det er alltid fullt. Fullt kjør i Anfield Road. Kjekt. Men du er jo en sosial person, så du må jo trives med det, både du og Camilla. Ja, absolutt. Men vi er jo vant til, altså hjemme hos oss i Auklandsveien, så var det jo fullt hus. Vi er jo 4 brødre, så det var jo gale hus der hele tiden. Og vi fikk jo lov av mudderne å gjøre det. Samme med Camilla, med Harry og Anne-Grethe, de hadde jo alltid folk på besøk. Så vi er vant til å ha folk i hus, og vant til å ha åpent for ja, venner og familie. Så ja, det går bra. Fotballflora på midten av 2000-tallet. Mm-hmm. Hva var bakgrunnen for det?
Old Boys-gjengen til Florø var ville på tur og så Liverpool. Jeg tror det var Liverpool Leeds som skulle komme over. Og så da ville de ha en fotballkamp med Liverpool Gamblings, eller legender som de kaller seg. Det er jo det da. Men ja, så tok jeg kontakt med Alan Kennedy. Spurte om han kunne ordne noen spillere. Det er jo greit. Fant vi en park å spille fotball i. Og da var jo John Barnes der, og David Fairclough, David Johnson, Alan Kennedy, John Dernan. Og jeg husker ikke om det var en til. Ja, så ja, spilte det, og heiv på noen taxisjåfører som stod der, og jeg fikk være med å spille ved Liverpool. Og så vant jo Florø 5-4, tror jeg det var. Og det var jævlig irriterende, egentlig. Tor Svarsen skulle skryte at han skåret 4 mål mot Liverpool. Så sa jeg til Alan Kennedy, hva med en rematch i Florø? Why not, sier han bare. Og så begynte ballen å rulle, og så gikk jeg og posten i gang da, og planla litt. Da, så. Det var liksom mange som trodde at det var et luftslott, for det var ikke vanlig. At sånt skjedde, at du fikk et helt lag over. Men den feelingen når Liverpool landet på flyplassen og kom ut, og Groblar kom, det var første gang jeg traff Groblar, faktisk. Så det var stor stas. Da lette jeg litt over bakken og nå går smeva. Bruce Groblar har jo også blitt en viktig person i ditt liv, som du har fått et nært forhold til. Absolutt, vi har blitt veldig gode venner. Vi traff tonen ganske så bra. Han er jo blitt gudfar på William. Liksom var usikker på å spørre, men spurte også Karen som var gift med da, om tror du han vil si ja til meg? Så ja, selvfølgelig. Så da spurte jeg da på, jeg tror det var på 50-årsdagen hans på Anfield. Da spurte jeg han da, og sa han ja da. Din posisjon som Liverpool-supporter i Liverpool, hvordan er den? Nei, for meg så, ja, helt, jeg tenker ikke på det, det er jo helt vanlig. Jeg forstår jo det at det blir snakket at det er på grunn av baren, at det er mye folk at reiser på kamper. Jeg kjenner jo alt som kryper og går av Liverpool-supporter, altså reiser fra kamp, bort til kamper. Sånt, så altså, det er jo, du har en, altså, det, jeg vet ikke hvordan folk måler det, men jeg tenker ikke på det. Men jeg har jo snart 1000 kamper på rad, for eksempel. Det er jo ingen som jeg vet om som har det nå. Men det har jo sikkert vært noen som har hatt 2000 kanskje, jeg har ikke peiling. Men hvordan de tenker, det vet jeg ikke. Men. Og i kveld så skal du på besøk? Yes, vi skal, det er innflyttingsfest hos Theisen i kveld. Det blir vel lydnivås en Metallica-konsert som vanlig, med alle disse herrene, løgnene til Terjen og Frank Oven og Posen. Alle skriker skal ha mer høgst, fortelle historiene sine høgst. Fantastisk. Generelt utestemme? Veldig utestemme, og veldig gøy. Mye komedie. Vi har jo pleid å ha et julebord i Liverpool, den gjengen også. Så det blir en fin gjeng å komme med. Jeg gleder meg utrolig lenge til det, og har fått med oss en skikkelig fin innflytningspresang til Terjen. Da får du ha riktig god jul. Lykke til på innflytningsfesten til Theisen. Ja, det er vel han som trenger lykke til, men det er noe. Sant nok. Ja. Og så ønsker vi at det blir en bra sesong på Liverpool. Ja, det er jo en bra sesong. Det kommer seg, det. Det blir bra. Det var kjekt å ha hjemme i Florø igjen. Veldig kjekt å ha deg hjemme. Takk. Takk skal du ha.